Akershus universitetssykehus er landets største akuttsykehus. Ahus er bygget opp av mange avdelinger. På Ahus Nordbyhagen er sentraloperasjonsavdelingen selve hjertet i den kirurgiske virksomheten. Et hjerte som alltid banker. Sentraloperasjon tar hånd om pasienter umiddelbart før, under og etter operasjon. Hit kommer pasienter i alle aldre, med sykdommer og skader som krever kirurgi. Vår visjon er menneskelig nær, faglig sterk. Dette betyr at våre pasienter behandles med vennlighet, respekt og høy faglig kvalitet. Sentraloperasjon består av flere seksjoner, som til sammen gjør det mulig å gi pasientene den behandlingen de trenger. Uansett når på døgnet pasienten trenger kirurgi, sørger vi for at jobben gjøres trygt og med høy faglig kvalitet. Renholdsseksjonen har ansvar for at alle rom tilfredsstiller renhetskravene i gjeldende standarder, og er klargjort for bruk til behandling og kirurgi. De sørger også for at alt materiell som brukes i behandlingen er tilgjengelig. Renholdet har ansvar for varelogistikk og bestilling i avdelingen. I tillegg har de assistentfunksjon, som hjelper der det trengs en ekstra hånd. Sterilforsyningen bestiller og leverer engangsutstyr til operasjon. I tillegg utføres vask, desinfisering, kontroll, funksjonstesting, pakking og sterilisering av kirurgisk utstyr. Sterilforsyningens hovedfokus er smittevern og pasientsikkerhet, og vi arbeider etter kunnskapsbaserte standarder og prosedyrer. Når pasienten ankommer operasjonsavdelingen, blir de møtt av faglig dyktig og omsorgsfullt operasjonspersonell. Operasjonsseksjonen har som mål å være aktive innenfor fagutvikling og forskning, samt være en synlig og moderne avdeling som arbeider i samsvar med lover og regler for helsevesenet i Norge. Våre tjenester skal bygge på kunnskapsbaserte arbeidsmetoder. Vi skal utføre operasjonssykepleie basert på etikk, viten og handling, som innebærer verdier med pasienten i sentrum.